I Novi Dvor ble de kommandert ut og ombord på et smalsporet jernbanetog. Og der ble de da transportert i 2 timer frem til en liten stasjon som het Waldlager Stutthof. Der ble de kommandert av, og der måtte de stå på perrongen. De ble talt og talt igjen, før de da ca. klokka 03:00 den 13. desember måtte marsjere av gårde til hovedporten til konsentrasjonsleiren Stutthof. Der ble de kommandert inn og gikk igjennom leiren frem til brakke nummer 19. Det viste seg at det var en brakke med piggtrådgjerder rundt, ca. 2,5 meter ifra veggene. Det var karantenebrakke, og der måtte de være i ca. 1 måned, fra 13. desember og frem til begynnelsen av februar i 44. De hadde ingenting å gjøre der. De måtte tilbringe tiden inne i brakken, og der måtte de også da feire julaften. Og til julaften så fikk de da en liten granbusk som de plasserte på en krakk for å få den til å bli litt større. Og der stod de da, eller satt i ring rundt juletreet uten lys, og tenkte på sine der hjemme i Norge. De hadde lite å spise, og den tyske kapoen, han stjal mat fra dem og solgte tilbake til dem for det de da måtte kunne betale med. De sultet alle sammen, og det hendte at politifolk besvimte på linjen under oppstilling på grunn av mangel på mat. Og far forteller at han måtte spenne inn belteremmen sin med 11 hull i løpet av den tiden. Så kommer vi da frem til begynnelsen av februar. De fikk da vite at de skulle overføres til en liten leir som lå 2 kilometer ifra hovedleiren Stutthof. Hvorfor? Det begynte de å spekulere på. De kunne ikke skjønne hvorfor de som konsentrasjonsleirfanger skulle overføres til en liten leir. De fikk spurt seg for og fikk vite at de der skulle gå på kurs. Og da begynte de å bli mistenksomme og lurte på hva er det tyskerne egentlig tar sikte på. Og de tenkte at tyskerne ville prøve å bevege dem til å bli i tysk tjeneste og utføre tysk tjeneste i for eksempel konsentrasjonsleirer og kanskje annen tjeneste også. Og dette fikk de bekreftet senere. Tyskerne tenkte faktisk på å overføre dem til egne politibataljoner i Nederland, Belgia. Og derfor så ble de skolert i politiuttrykk og politiopptreden. De fikk vite hvordan de kunne skjelne den ene kunstart fra den andre, og så videre, i den retning. De norske politifolkene fant ut at det var viktig at de var med på leken, og de jattet med tyskerne, for de tenkte at for hver dag som gikk var de nærmere en befrielse og nærmere en frigjøring, slik at de kunne komme hjem igjen til sine.